vi skal fjerne uønsket adferd, så finnes det, som vi vet om, kun 8 metoder. Jeg skal gå gjennom disse her en for en. Det neste prinsippet vi skal snakke om er ekstinksjon. Ekstinksjon betyr at noe dør ut. Noen adferder, de dør ut av seg selv. Så vi overser dem. Veldig mange kommer på kurs med meg, og så har de hester som steiler, og så opplever de at jeg gjør ingenting for å fikse steilinga. Jeg bare overser det og fikser veldig mange andre ting. Og det er hvis du ser at dette er en adferd som kommer til å dø ut av seg selv. Hvis hesten for eksempel er mye på det sympatiske nervesystemet og stresser meg mye, så vil steiling være en naturlig del av hestens repertoar, men vil forsvinne ettersom hesten får mening i andre ting. Så ekstinksjon, det er et av de prinsippene av de 8 metodene for å fjerne uønsket adferd.